Eller hva om vi stikker opp på hytta? Tommel opp! Yes! Det fra William på utvikling. Han har sendt et bilde av snabelen sin. Jeg beklager, men jeg får gå herfra før vi har funnet ut av det her. Kler du? Jeg har vært innlagt i 3 år. Psykiatrisk. Men man slipper ikke ut med mindre man er frisk. Hvis du ikke er forsiktig, så kan steinen forandre deg. Da jeg skulle dra, så hørte jeg noen lyder. Stemmer fra kjelleren. Dette har rett. For Edmund så er det bare forsøksdyr alle sammen. Det hadde vært deilig å være død. Hvorfor det er rett? Du er fullstendig gal.